Ja, kjære venner. Det ikke deilig å være på slektsstevne? Vi vel i slekt, vi ikke det? Den himmelske slekta? Amen. Det står på huset her, møt landbruket. Men vi sier jo møt Jesus da. Så vi har litt andre interesser enn landbruket vi da. Men begge vil ha vekst. Amen. Takk og lov. Hjertelig velkommen skal dere være alle sammen. Og jeg håper ingen av dere nervøse eller redde for noen eller redde for noe. Det ingen som kommer til å løpe etter noen her. Det bare salvelsen og det forkynnelsen av ordet som vi ønsker skal nå inn til hjertene og skape en forandring i hjertene. Så må vi jo ønske hjertelig velkommen Halvard Hasseløy, som skal preke Guds ord. Amen. Ja, det var flott. Altså, jeg har jo kjent Halvard i en god del år, og han jo en pussig skrue. Han må jo komme så tidlig til stevnet at han rekker å hilse på alle i salen. Så derfor så måtte han komme i går, så han rakk å hilse på dere alle. Og jeg antar at det har han allerede gjort. Når han i Østfold, så det vil han, når vi kommer inn i møtelokalet, så sirkulerer han i benkeraden og hilser på alle. Og så sier han, du, hvordan det med mora di? Ja. Hvor mannen din hen? Han altså så informert, så han virkelig, han har hukommelse som en elefant. Amen. Og så sa jeg til Halvard før møtet, ja, det mulig jeg kommer til å spøke litt med deg, sa jeg. Ja, ikke glem at jeg kommer etter deg, sånn. Amen. Ja, vi skal begynne å synge. Og jeg må jo si at jeg har da blitt advart de to siste dagene. Ja, hvis vi ikke får høre det, du, lille Moses ut i sivet, da blir det brokk. Så den skal vi starte med, så du får den. Dere fornøyd da? Amen, takk og lov. Og så vil jeg også ønske velkommen Jostein Kirkenes. Vi veldig glad i han. Og han jo et fyrverkeri når han leder sangen. Så da har jeg sagt at jeg vil gjerne at han gjør det på dette møtet her. Amen. Takk og lov. Og da skal vi synge på 154 i Sildrein. Du har hørt om lille Moses ut i sivet. Kom fram. Amen. Du har hørt om lille Moses ut i sivet. Du har hørt om unge David heltemod. Du har hørt om Josef drømmet i Egypten og om Jonas som ble kastet over bord. Det finnes mange, mange andre der i Bibelen som jeg gjerne skulle skue i mitt syn. Snart en dag skal vi atter se dem alle.
aldri mer skal kunne minne som den trengte her mer skal få se og vår kjellere skal ikke mer predike som forkastet Jesus kall som her er mød han har ikke mer sørge sine kjære natt i bønnen kan få for evig her forbi han Yeah.
halleluja, Jesus. Glory, halleluja, Jesus. Ja, det er godt at vi har Jesus, dere. Og det er godt at vi har en ledsager som også passer på oss. Som kona mi, som passer på at jeg ikke går med tøffelsko, men at jeg har på meg ordentlige sko. Og det er jo alltid sånn, ikke sant? Noen har en god kone som passer på seg, og andre har en god mann som passer på seg, sånn som for eksempel Randi Filtvedt. Ja. Så, amen. Jeg må bare fortelle dette. Jeg liker ikke møteledere som prater for mye, bare for sagt det, men ok. Jeg og kona, vi satt og så på Visjon Norge. Og så de som sang, da, det var jo nettopp Hjalmar og Randi. Og så sier Bjørg Elin til meg, hun har en fin mann, hun. Og altså, jeg har jo litt temperatur, jeg også, da, så jeg sa, hva mener du med det? Nei, jeg bare mener at han har en fin mann. Ja, ok. Så da vet du det, Randi, at du har en fin mann. Amen. Ja, skal vi synge en sang til, da? Har du et forslag, min venn? Jeg har et forslag, her, sånn, ifra Sillerein. Så synger vi den sangen som står på 123. Herren er min hyrde, alt gjør han vel. Vi synger den sammen. Takk og lov. 123, G-dur. Herren er min hyrde, alt gjør han vel. Lar meg ligge i en ensågre ved det stille vannet, og der kveges min sjel. Rettferdig sti den er hele skjøn. Dere, da synger vi alle sammen, dere. Så derfor jeg Jesus Krist, han det beste, og Gud er fred. Og ingen så profan, så kjær jeg meg. Jeg får kommer det noe herlig? Med den gode råje, så salver han meg. Så min kopp blir, takk Jesus, en råd. Bare godt miskunn fyller deg. I sorg og far,
Jesus Krist. Han den beste på uten brev. Ingen så trofast og så kjær og jeg får alltid. Med den gode olje og så salver han meg. Så min kopp blir, takk Jesus, den blir overfylt. Bare godt å miste følger deg nåde og så uforskjell. Jeg vil også sikre igjen dere. Derfor så derfor elsker Jesus Krist. Han den beste da uten grep. Og han så trofast har blitt frelst mennesker på stedet. I hvert fall 5 stykker har åpent bekjent at de har tatt imot Jesus. Amen. Og så må dere klappe en gang til, for det har også vært dåp i dag. Og da har det, vi klapper for begravelser her i gården. Ja. Amen. Takk og lov. Ja, nå skal vi få høre fra en ung herremann. Han er mye på møter i menigheten i Oslo, og jeg tror han hører til Berøa. Stemmer ikke det? Ja. Han har et veldig flott navn. Han heter Philip Charles. Charles er etternavnet, altså. Så vær så god, Philip. Nå skal du lede innledningen her. Og så deler du bønnebegjærene her med forsamlingen, så vi løfter opp i sammen. Vær så god, Philip. Ja, Guds fred. Jeg skulle tro det ble lei meg nå, men jeg tenkte jeg skulle minne møteleder på at det er betalingsterminal der nede, så vet du det til etterpå, så har vi liksom fått det unna i starten av møtet. Takk og lov, ja. Men jeg synes det var så fint da du nevnte at det har vært både mennesker som har blitt frelst og mennesker som har blitt døpt. Og det passet veldig godt til innledningen, fordi jeg har fått et lite vers på hjertet, takk og lov. Og det er i Josvas bok, kapittel 1, vers 2 og 3.
Så leser jeg der i Jesu navn. Moses, min tjener, død. Gjør deg nå klar til å gå over Jordan, du og hele dette folket, inn i det landet som jeg vil gi Israels barn. Hvert sted dere setter foten på, gir jeg dere, slik jeg sa til Moses. Og så har jeg lyst til å lese et vers fra 2. Korinterbrev, kapittel 1, vers 20. Der står det, for så mange som Guds løfter i ham har de fått sitt ja, derfor får de også ved ham sitt amen, Gud til ære ved oss. Halleluja. Og da synes jeg det her ble så levende for meg. Fordi at vi har fått et løftesland vi også. Og det Guds ord. Takk og lov. Og så mange som Guds løfter så har han fått sitt amen og sitt ja. Og det vil si at vi må gå på de løftene Herren har gitt oss. Og da har jeg kjent veldig på det. Og tenkt veldig på det. Det at vi gjerne kan ofte sitte på møter. Og så kan vi se at andre mennesker møter Herren. At andre mennesker får åndens fylde. At andre mennesker blir døpt i en hellig ånd og ild. Men at vi kanskje sitter der og ikke tør å gå frem. Men at vi skal være frimodige. Og så skal vi gå på Guds ord. Og så skal han fylle oss med en hellig ånd og ild. Halleluja. Takk og lov. Og er du ikke åndsdøpt, så kan du bli døpt i den hellige ånd her i kveld. Takk og lov. Og jeg husker da jeg ble åndsdøpt, så var jeg 14 år gammel. Og så var jeg mye på møter, og var veldig ivrig på det jeg ville bli åndsdøpt. Og var sånn, ja, så var nesten mer utålmodig enn Gud. Og kjente som jeg skulle bli åndsdøpt. Og så ble jeg ble ikke åndsdøpt. Og jeg gikk fram på møter og ventet, liksom, nå kommer det. Så kom det ikke. Men så satt jeg alene i stua med moren min, som ikke er med lenger. Eller ikke var med så mye. Og broren min, som var ufrelst, kom inn etterpå. Og der møter Herre meg, og der blir jeg døpt i den hellige ånd og ild. Takk og lov. Og det samme med, det var en historie om en dame som også ba så kjær til Gud, og sa han, kjære Jesus, døp meg i den hellige ånd, men gjør det helst på soverommet. For da slipper jeg at liksom mennesker skal se på, for da har jeg sett at mennesker har blitt døpt i ånden da. Men så døpte Herren henne i ånden. Hun ble døpt i en hellig ånd og ild på trikken i Oslo. Takk og lov. Så da tar Herren innersvinget på deg. Og hun ble frimodig. Takk og lov. Så derfor skal du vite at vi har fått et løfte. Dere skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner. Så la oss stå på løftene til Guds ord. La oss stå på løftene, gjøre som Josva, og ta løftene og si at det tilhører meg. For det har Herren sagt. Og derfor skal vi også gå på det. I Jesu navn. Amen. Amen. Skal vi reise oss og be? Ja. Der står den første bønnebegjæret her. Vil dere be for en dame som holder på å miste synet? Hun føler seg så ensom. Og hun blir hjelpesløs på grunn av det. Takk for forbønn. Be for at en dame på mirakuløst vis klarer å skaffe 300 000 innen kort tid, slik at hun ikke blir husløs på grunn av uheldige ting. Er hun kommet i en håpløs situasjon? Her må det et under til. Be for en gutt som på rømmen fra politiet. Han skulle møtt i soning, men har stukket av. Be om at han melder seg. Kan dere be for meg? Ribbeina har blitt verre, men håper på bønn og velsigning fra Gud. Be også for en med svake ben, håper på helbredelse. Gud formår. Ja. Så har vi fått informasjon om at Halvor Draugedal lagt inn på sykehus nå i dag. Og vi skal ta med han også i bønn her. Meningen var faktisk at han skulle komme hit, og vi skulle be for han. Det var det jeg fikk fra Herren. Jeg vet ikke hva som skjer, men han har nemlig kreft i ryggmargen. Han liker ikke å snakke så mye om dette her, men jeg har fått lov til å fortelle dette. Så vi må løfte han opp. Han en kjempegus her. Han har jo vært med helt siden begynnelsen av stendene. Og nå løfter vi han opp også, sammen med alle de andre behovene i salen her. Ja, vær så god. Ja, vi har sikkert bønnebegjær, flere av oss.
Jesus, jeg takker og priser deg, Herre. Takk at du midt iblant oss her I kveld, Herre. Takk at du klar for å møte oss her I kveld, Herre. Du ser til hjertene, Herre Jesus, og du ser til bønnebegjærene, Jesus. Takk at du mektig til å løse de situasjoner disse menneskene I, Herre Jesus. Og så ber vi, Herre Jesus, for at det for legedom, Herre Jesus, for de som syke, Herre, for de som kjenner at det, håp I ferd med å briste, Herre Jesus. Men vi har et håp, og det deg, Herre Jesus. Så derfor takker jeg deg for at det legedom I dine sår, Herre. Takk at det utfrielse, og det kraft I ditt navn, Jesus. Det kraft I Jesu blod, og jeg takker og priser deg for Golgata, Jesus. Takk at du mektig til å gjøre det mennesker ikke mektig til å gjøre, Herre Jesus. Og takk at du villig til å løse ut, og mektig til å løse ut, og at du skal møte oss her I kveld, Herre. I Jesu navn, amen. Amen. Skal vi ta et kor? Ja. Ja, amen. At nå, kan vi ikke bare synge det sammen? Vi har ei lengre Betestadam For syke blinde For syke blinde Og for halt og lam Men vi Jesus Men vi har Jesus Han vårt svar Han vårt svar Han Jesus Han vant en Men vi Jesus Men vi har Jesus Han vant en seier Og så under Det vi skal synge det en gang til Vi har ei lengre Betestadam For syke blinde For halt og lam Men vi har Jesus Og han vårt svar Så tar vi det siste. Den som til Jesus seg vender om, seg vender om, får herlig frelse, amen, og legedom. Den hel Og på siste gang så synger vi har ei lenger Vi har ei leng Jeg bare må synge det Betestadam For syke blinde For halt og lam Vi har Jesus Takk Jesus Han vårt svar Han vant en seier Å, så underbar Men vi Jesus Men vi har Jesus Og han vårt svar Han vant en seier
seier så underbar. Amen. Takk og lov. Vær så god og sitt ned. Jeg skal bare kort minne om at du kan få Maranata-bladet for 100 kroner ut året, og da får du også alle utgivelsene i år gratis i tillegg. Så benytt deg av muligheten til å høre om nyheter i Herrens arbeid. Så har vi Norge i dag her. Det alltid hyggelig det. De har vært der nå i en god del år, og de synes det veldig hyggelig å komme hit, sier de. Og de sier nå at de tilbyr et 6 måneders abonnement for 599 kroner, ett år for 990 kroner, pluss valgfri CD med på kjøpet. Så har dere hørt om det. Dere skal få høre etterpå fra Randi og Hjalmar. Men de har 2 CD-er her på stendet. Det ene er denne som heter Arvesølv, som dere ser en del om på Visjon Norge. Men så er det faktisk litt mindre kjent at de har også en 25 år, den heter 25 år med Randi og Hjalmar. Den er også ny. Så benytt anledningen. De har et pakketilbud på disse 2 CD-ene under stendene her. Mens denne her koster alene 169, var det ikke det? Ja, det nikkes i bakgrunnen her. Så har vi Oline da, og sammen med Frank Mæland, som også har Justified, Gå i tro, heter den CD-en. Den vil vi også nevne. Og så må vi nevne Annelises Aldri gi aldri opp, med masse vitnesbyrd. Jeg har lest boka, interessant bok, og den ble lansert når Annelise hadde sitt 70-årslag tidligere i år. Så det er en herlig bok. Så benytter jeg det. Ja, for å ikke tape for mye tid, så skal jeg fortelle dere noe, og så skal vi ta frem en person. Det er jo sånn, dere, at når det gjelder stevne, så gir vi i flokk. Jeg er opptatt av at den ene hånda ikke vet hva den andre gjør. Vi liker ikke at man skal vifte med en tusenlapp og si her, hvor mange er det som gir det, og så videre. Det liker jeg ikke det helt tatt. Jeg tror at Herren vokter over sitt arbeid, og vi tror at Jesus er med oss og vil at vi skal samles på disse stendene. Jeg er veldig opptatt av å være litt gammeldagse og holde på det vi har, for vi tror det er veldig mange stender i Norge som går sin vei og har sin form, og Gud vil signe dem. Men vi tror at vi skal stå på den grunnen som vi gjør. Men det viktigste er at vi forkynner hele Guds råd til frelse. Dere ser jo frem til nå, folk er så fornøyd. Det er veldig bra med folk i år. Det har vært herlige møter. Vi har ingen stridigheter, bare så dere er klar over det. Ingenting å krangle om. Det eneste jeg har hørt er et lite pip om at kanskje lyden var litt høy. Og så sa jeg til dem at setter det helt bakerst, sa jeg. Så, og dere ser jo her hvordan det stiger. Så vi er fullt forvisset om at dette her skal gå gjennom til seier. For det er regninger som Ingebjørg Draugedal må ta seg av etter at stenden er over. Og hun gjør jo en utrolig innsats i sin... Hun er jo i 80-årene og bruker fortsatt IBM skrivemaskin med rettetast. Så når jeg får brev fra henne, så er det ikke noe data, nei. Men hun er både sirlig, nøye og dedikert dette arbeidet. Så henne skal vi gi en applaus. Amen. Så hører vi jo om mange rørende historier. Mange store erfaringer som ikke snakkes noe særlig om. Og det er faktisk slik at det er helt vanlige mennesker som kommer på stevne. Og mange av disse menneskene har gått gjennom store prøvelser. Prøvelser som mange ikke ville klart å takle. Og allikevel så står de fast og blir brukt av Herren. Nå skal dere få møte en slik dame,
Og hun heter Åse Synnøve. Kom her fram, Åse Synnøve. Ja. Kom fram. Hun var litt nervøs. Men jeg sa til henne at her det bare familie. Og det bare mennesker som vil hverandre godt. Og alle sammen elsker Jesus. Jo. Ah, oi. Ja, jeg må bare si det. At denne damen her, hun noe for seg selv. Og ja, det farlig å spørre om alder, tror jeg? 85 år. 85 år? Det var ikke dårlig. Hun bor på Veitvet i Oslo. Hun går i menigheten i Oslo. Og hun driver et arbeid som helt fantastisk. Årsaken til dette, det en kar som het Ingar. Ingar, ja. Som mistet tidlig. Ja. Av overdose. Og han døde av overdose. Ja. Og dere kan jo forestille dere hvordan en mor og far... Ja, dere kan forestille dere hvordan mor og far kjenner det når de mister sin sønn i ung alder. Så valgte allikevel denne kvinnen å søke Herren i den situasjonen. Og så viste Herren henne noe som hun skulle gjøre og gå inn i. For hun fikk da hjerte for de narkomane, de utslåtte, og de som satt i fengsel også. Så det vel slik, Åse Synnøve, at du hver uke så besøker du fangene på botsen? Nei, ikke hver uke, en gang i måneden var det. En gang i måneden, ja. Ja. En gang i måneden så besøker hun fanger i fengsel. Og så lager du, hva for noe? Mange matpakker. 300? Nei. Det cirka 50. Cirka 50 matpakker. Det smører hun seg to ganger i uka. Putter opp i en bag. Og så drar du med deg den baggen på T-banen. Ja. Fra Veitvet og ned i sentrum. Ja, på sentralstasjon. Ja, og der kjenner de deg godt. Ja. Da kaller de meg bestemor Åse. Ja, de kaller deg bestemor Åse. Ikke det rørende? Og dette gjør hun da to ganger i uka. Og deler ut disse matpakkene. Og dermed så har hun gjort noe som var stor sorg og nederlag til seier i Guds rike. Og tjener Herren på denne måten. Ja. Det gjør jeg. Amen. Ja. Og det kjenner du godt å gjøre. Ja, det synes jeg godt å gjøre. Ja, takk og lov. Ja. Skal vi gi henne en applaus? Amen. Takk skal du ha. Og det jo sånn, dere, at det den enkelte lille mann og kvinne. Og tro meg, jeg ikke høy på pæra, jeg heller. Og jeg også nervøs når jeg skal lede et møte, derfor sitter kona mi bak meg her. Det altså, vi gjør ting i vår skrøpelighet. Men Jesus, han stor. Han har vunnet seier. Og vi ber over økonomien før stevne, og så ser vi at Herren leder hjertene. Og det takker vi dere for. Og jeg må virkelig si at jeg ønsker at Herren skal besigne hver enkelt av dere, som med og løfter i den flokken, så vi også kan ha stevne i uke 28 i 2018. For det ønsker dere vel? Ja, takk og lov. Amen. Og da skal vi gjøre det sånn at vi samler inn disse midlene nå i det møtet her. Og vi skal da, mens dere gjør det, så skal noen andre her synge for oss. Og synge for Jesus. Og det en gruppe som heter Team Nordmann. De fra Lørenskog. Og det kommer mye godt fra Lørenskog. Og de skal nå synge et par sanger mens vi tar opp dette offeret. Gud velsigne dere. Veldig hyggelig å være her. Fantastisk. Godt å høre gamle damen også,
som med og vittne for Jesus. Jeg har selv en farmor på 98 år. Hver gang jeg nevner Jesu navnet, så smiler hun opp. Og det godt å være sammen, ungen og gamle. Vi skal synge en sang som Asbjørn Pedersen har skrevet melodi, og jeg har skrevet teksten på den. Og den heter Prepare for the Unexpected Love. Jeg håper dere kan engelsk. Vi våger oss på en engelsk sang her. Og det Hope is protected by time. En av setningen. Håp er beskyttet av tid. I walk into the holy land where the colors of the flower were stronger. Satisfy my soul like a way covering my eye. Prepare for the unexpected love. Hope is protected by time. When I feel your hand grips in mine, then I know if I into the holy land where the colors of the flower were stronger. The beauty that I see satisfy my soul. Sceneskiftet her, men den sangen jeg skal synge nå, den har jeg skrevet for noen år siden. Og det er Jesus, du er stor, og det er derfor vi er samlet her, for det at Jesus er stor. Vi kan ha mange forskjellige historier i livene våre, men vi har en ting felles, at vi har Jesus med oss, og han er stor. Denne sangen skrev jeg når jeg bodde på Vormsund, en leilighet som ikke var så alt for varm, for å si det så. Men jeg hadde vært på et møte og kjente at det var litt sånn, ja, kaldt. Det var sånne murgulv og vegger og tak. Men så kom jeg inn og så kjente bare Jesus kom og åpnet. Hele himmelen ble åpnet. Og jeg kjente det var så herlig. Så begynte jeg å synge bare, Jesus, du er stor. Og så kjente jeg en så begeistring. Og spesielt mitt elskede barn. Jeg har hørt din bønn, og jeg vil svare deg ved mitt ord. Det var profetisk hilsen til meg i den tiden. Amen. Jesus, du
er stor. Jesus, du er stor. Kongens kong og herre, det er du. Jesus, du er stor. Jesus, du er stor. Kongens kong og herre, det er du. Du satte meg fri ved ditt ord. Ved din nåde ble jeg frelst. Din endeløse kjærlighet, den har du elsket meg. Derfor med min sang vil jeg hylle deg. Jesus, du er stor. Jesus, du er stor. Herren for gaven. Ja, vi takker deg, Herre. Dette er ditt verk, Herre. Takk at du fører oss fram slik som du vil, Herre. Ledet av din ånd, Herre. For du elsker oss, Herre, med din evige kjærlighet, Herre. Og du vil at ditt ord skal ropes ut, Herre. Og du vil ha ut ditt ord, Herre, om at du kommer snart igjen, Herre. For å rykke oss opp i skyen, Herre, for å være sammen med deg for evig. Og frem til da, Herre, så vil vi stå på muren, Herre, lydige til dette kallet, Herre. Og så vil du hjelpe oss alle sammen, Herre, så vi sammen, Herre, kan se din herlighet utfolde seg iblant oss. I Jesu Kristi navn. Amen. Det er to ydmyke mennesker som jeg har sett i mange år.
Det er ikke mennesker som presser seg fram, men det er jeg som har bedt Randi og Hjalmar om å synge for Herren. Er ikke det herlig? Vær så god, Randi og Hjalmar, kom fram. Amen. Der ser dere mannen. Og der ser dere kvinnen. Ja, kjære Gud. Vet du, nå så jeg har lyst til å synge den sangen som var egentlig hele inspirasjon da. Det var mamma som er hjemme hos Jesus nå, som tok gitaren og sang. Det lysner nå. Det gryr av dag. Natten skygger flyr med raske vingerslag. Det gjorde det visst hele tiden, samme hvor mørkt det var. Halleluja! Altid så ble det lysere i mammas verden. Lovet være Herren. Og så fikk vi bare en sånn lyst til å løfte fram den gamle sangskatten, og så ble det en hel CD. Og den første sangen er jo det lysner nå. Det er mammas sang. Så jeg blir litt... Jeg vet ikke, jeg har kanskje blitt gammel, da. Jeg har blitt veldig rørt, altså, når jeg synger den sangen. Det lysner nå, det gryr av deg. Det lysner nå, det gryr av dag. Natten skygger fly med raske vingeslag. Se, dagen kommer. Ja, Jesus han kommer snart. Fra død vekkes fler og fler. Synd og mørke fly, vår sannhet sterke svær. Når lyset deg er kommet nær. Jesus han kommer snart. Ja, som en storm min sus går over. Ditt ord er vårt håp, vår kraft, vår seiersang. Ja, Jesus han kommer snart. Fra døden vekkes fler og fler. Tynn og mørke fly, for sannhet skarpe svær. For lyset leier er kommet nær. Jesus han kommer. Thank you.
herlig. Halleluja. Ja, dere får høre mer av Randi Hjalmar i morgen klokken 11. Og de skal også være med klokken 15 i morgen. Så da skal dere få mer. Men nå, mine venner, nå det tid for Halvard Hasseløye. Og det ingen spøk. Han har alltid noe fra Herren, og han synger også. Yeah. Har jeg hørt? Yeah. Jeg har hørt deg synge, ja. Ja, du har det. Ja, amen. Vær så god. Takk skal du ha. Ja, jeg skal synge en sang. Og da, men jeg vil, ikke den som jeg tenkte på, jeg tar en annen, ja. Det bare for at du ikke skal følge. Men kan jeg få låne gitaren din? Ja. Gitaren, så. Ok. Har du rekt opp? Ja. Fantastisk. Veldig fint å være her i kveld. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Terje, han vet ikke hva du sa, han har glemt ut. Det har gått så lenge siden vi begynte å møte. Men jeg liker å hilse på alle. Jeg har ikke klart å hilse på alle her da. Men jeg husket jeg var i Bergen og stod på Nygårdstangen. Vet ikke om dere vet hva det er. Det er der hvor alle bussene i Bergen kjører rundt. Og så hadde vi innsamling til Ukraina. Og så, da kom, vi fikk vel en 600-700 sekker, så det var vel si en 300-400 mann som kom, eller 500 kanskje også, på sånn 2-3-4 timer. Og så var det en eldstebror også fra pinsemenigheten som stod der. Og så sto jeg jo der da, og så hilste jeg på alle som kom og takket, ja, så du har fått ny bil i år, og du hadde ikke den som du hadde i fjor, og snakket med folk, og hilste på dem, og hvordan går det med kona di, og hvordan jeg hørte du hadde ikke vært så bra, og prekte på den måten der. Så han stod han og kikket for meg, så sa han, og han var fra Nord-Norge, så sa han, hadde pastoren i tabernaklet vært så hyggelig som du, så hadde det vært fullt hus hver eneste kveld. Nettopp det, sa jeg. Akkurat sånn det er. Hvordan er det når folk kommer? Så det er veldig mer hyggelig da, å hilse på folk. Nå klarer jeg ikke å hilse på alle her, for det er såpass mange folk. Men det er viktig å være litt generøse. Jeg husker at når jeg kom på kristen møte første gang, så ble jeg kastet ut. Det var fordi at, jeg forstår jo godt det da. Det var en som heter Knut Rød som prekte fra misjonskirka, og så ble jeg så provosert av det han sa. Så jeg reiste meg opp, og så hadde jeg en tirade av bannskap. Og da sa han, vær så snill og få den mannen ut, for han ødelegger prekten min. Og det var jo sant. Så jeg var ikke helt velkommen. Jeg ble utvist fra kristne møter i 2 måneder. Restauranter og sånt, det var jeg allerede utvist fra, men jeg var utvist fra kristne møter i 2 måneder. Men jeg er veldig glad for en ting, og det var at når jeg virkelig kom til Jesus, så var favnen åpen. Og da fikk jeg oppleve det at han tok imot meg som jeg var. Halleluja. Forvandlet meg og gjorde meg til en ny skapning i Kristus Jesus. Nå skal jeg synge en sang i G-dur. Det er det jeg pleier å spille i. G-dur eller Hildur. Så vi prøver G. Ikke så veldig høyt på den, for jeg er ikke så flink. Og så må du spille. Og alle sammen, hele med. Den går med. Så ikke så veldig mye lyd, du bror. At han er så... At ikke han er tynnere, det kan jeg ikke forstå. Makan til trenings. Det er fantastisk med Justen, men jeg tenkte at ikke han er tunnere, det er Guds under, tenkte jeg. Amen. Ja, sånn er det. Nå skal vi synge en sang som en kar fra Vennesla skrev, og den går sånn. Da begynner vi på verset. Ja, vi snart løftes opp i skyen. Vi drar sammen som en sky. Alle blodbestengte sjeler som ble født på ny, da skal vi leve. Livet er i den himmelske atmosfære. Vi har nått den skjønne staden, og vi gråter ikke mer. Vil du være med til himmelen? Ja, jeg spør deg nå i dag. Frelsen ble betalt på Golgata.
Jesus måtte lide til et kors de naglet ham. Men i hans sår har vi fått lekedom og fri. Ja, vi snart løftes opp til himmelen. Vi drar sammen som en sky. Alle blå bestengte sjeler som ble født på ny. Og vi skal leve livet der i den himmelske atmosfær. Vi skal nå den skjønne staden, og vi gråter ikke mer. Og hør første verset. Snart jeg når det skjønne landet, snart jeg inn til himmelen går. For jeg har et hjerte som lengter til mitt hjem. Ja, min frelser, han måtte lide til et kors de naglet ham. Men i hans sår har vi fått lekedomme og fred. Syng hvis du kan den. Ja, vi skal løftes opp til himmelen. Vi drar sammen som en sky. Alle blå bestengte sjeler som ble født på ny. Og vi skal leve livet der i den himmelske atmosfær. Når vi når den skjønne staden, da vi gråter ikke mer. Yes! Halleluja. Takk skal dere ha. Fantastisk å være her. Flott å være sammen. I dag har vi jo hørt Andreas, sønnen min, på formiddagsmøte. Og han, du så han hadde samme fine ranke kroppen som faderen. Samme tynne, flotte beina. Og da snakker jeg om de vi har i nesa. Ikke sant? Så nei, det var veldig bra. Det er jo en stor glede å si det at jeg må passe meg, for det pleier jeg ofte å si feil. Jeg var i Ålesund en gang for mange år siden og skulle si hvem jeg var. Og var nervøs, som jeg ofte pleier å være, og skulle si at jeg har kone og tre barn, og sa jeg har tre koner og ett barn. Og de var helt sjokka. Jeg så dem fikk helt panikk, disse her eldstebrødrene. Jeg trodde sikkert det var en mormoner som var på besøk. Men jeg har et kone og tre barn. Veldig bra. Og Andreas eldste, han som prekte her i formiddag, så har jeg en som heter David. Det er begge to pastorer. I Hillsong heter det nå, church. De har menigheter i Oslo, i Drammen, i Tønsberg og i Kristiansand. Og jeg tipper at det er 1000-1200 hver eneste søndag kom på møter. Og de ser skarer av mennesker bli frelst. Og vet du hvem de menneskene er? Jeg skal fortelle hvem de er med. De er de barnebarna som dere ber for. Mange av dem er de barnebarna. Jeg er en sånn type, jeg ikke bare hilser på alle, jeg spør, hvor kommer du fra? Og så sier de, jeg er fra Sandefjord, sa en til meg, langt ifra, du er ikke fra Sandefjord, sier. Du er nordlending, ja, men jeg bor i Sandefjord, men hvor kommer du fra? Og så spør jeg alltid dem, og så graver jeg og spør. Og så sier jeg, for jeg kjenner mye folk. Og så sier jeg til dem, ja, er det du som har en bestemor som bor på Bømlo? Ja, stemmer det. Og på Mosterhamn, ja, stemmer det. For jeg tar navnet, vet du. Og ditt navn avslører deg, så jeg tar dem på navnet. Og så sier jeg, og da finner jeg ut det, at jeg kjenner ikke mora og faren. For de kan være frafall eller ikke i troende. Men jeg kjenner bestemora og bestefaren. Og da har det gått opp for meg gang på gang at disse nye menighetene som blomstrer opp, mange av dem, det er mennesker som du har bedt for, barnebarna dine, de tror de skal flykte til Oslo, vet du, og bli kvitt Gud. Men han er ikke så lett å bli kvitt. Halleluja!
så plötsligt så dukker de upp och så kommer den på ett intromöte eller ett hilsångmöte och så är det skara av dessa människor som blir frälst, unga människor. Så låt oss stå samman som aldrig för denna tiden. Amen. Unge som äldre, gammal som ung håll på sig och med hår och utan hår, halleluja. Så kan du få lov att uppleva att vi står samman för Guds rike. Så jag är väldigt glad i barna mina och bägge de två gutta pastorer och hur dattera hur är också levande för Jesus. Så det är väldigt bra. Yes. Då ska jag gå och sätta mig. Nej då. Ja, det hade ju varit lika grejt kanske. Så är det. Jag ska bara säga det att när du går ut ikväll så får du en broschyr som heter Open Heart. Vi driver ett stort hjälparbete. Oj ja, tog jag flytta det? Nej, ja. Jag driver stort arbete i Ukraina. Och vi har 4000 barn som vi ger mat varje dag i våra matstationer. Akkurat mens vi är här så har vi leir för fattiga barn. Och väldigt många av de barn som vi har leir för nu, de har mistat mor och far i krigen. De har ingen mor, ingen far, för att krigen tog dem. Ska du glömma gitta jente och en gutt som satt och spiste på matstationen vår. Och de såg helt apatiska ut. De bevekte inte så mycket som, det var inte en mimik. Och jag tänkte i min stillsyn, är de mycket förnöjda med det vi serverar? För jag gav dem god mat. Så vi ger till cirka 4000. Och nej, så tänkte jag att det är lite sån hissig på gröten. Jag är inte så väldigt sån jag kan fyra på lite, så jag tänkte att ska jag spöra dem rätt ut varför de inte vill spisa maten, men så tänkte jag inte spör. Och så sa jag till hunden som jobbar för oss, varför spiser de inte maten? Så började hon grina, vet du. Så sa jag, katastrof. Och så visste det sig att mor och faren bodde i en lägenhet inne i Donetskområdet där. Och så falt granata in. Och pappa han blev dräpt i det samma för granater skrällde i hela blocket rätt ner. Och faren blev sprängt i fyllebitar och så flyktade mor i nattkjolen och kom in i skogen och flyktade var livrädd och sov om dagen och flyktade om natten för att rädd för att möta på fel soldater som kunde planta en kula i dem allesammans. Och så kom de till en by och så hade de mistat allt de hade, totalt allt. Och så kom de till oss och så började de att spisa, men mora tålte det inte. Den krigen, det är förfärligt mycket. Tack Gud för att du hade så gott som du hade. Så då de gärna kom hem från skolan en dag så hade mora klickat. För då de öppnade dörrar upp det. Mamma. Då fann de henne hängande i taket. Då hade de gjort kort process. För hon klarte inte att mista mor och, nej, bestemor och man och hus och hem. Allt hade de mistat. Och satt och stura i en enkel fattig lägenhet. Så det håller vi på med bland annat. Så vi präker inte bara, men vi förkynner evangeliet, det gör vi hela tiden. Vi hade tältmöten inne i krigsområdet. Och vi bad till Gud med minst 1200 människor till frälse. Och då tälte jag i huvudet och icke bena. Halleluja. Så du tror att kanske vi evangelister det överdriver, sant väl? Men det är sant. Så när du går ut ikväll så får du en sån broschyr. Och om du vill vara med och stötta så kan du göra det. Så vi är tacknämliga för det. Nu ska vi läsa Guds ord ikväll. Ifra två platser i Bibeln. Hade jag en par briller här? Ja, där ligger de. 10 kronor på Nille. Halleluja. Det är inte så väldigt avancerat. Det ser du på mig. Du hade inte töfflor? Nej. Det var med Junge Cho. Han var så rädd för svigarmor. Han sa dem att när han kom på bönemöte klockan 4 på morgonen så hade han glömt att ta på sig buksa. Då ligger du bara, han hade säkert underbuksa, men han hade glömt buksa. Så då är du rädd för svigarmor. Och jag är glad att säga att hon har flyttat till himlen. Halleluja. Så det var lite stygt sagt, men du förstår vad jag menar. Så är det. Vi ska läsa från Apostlenes gärningar 7. Där är det två vers. Och så ska vi läsa efterpå ett vers till i andra Korintherbrev. Jag läser Jesu namn. Då de hörte detta stack det dem djupt i hjärtat och de skar tänder mot ham, det är Stefanus. Men han skuet upp mot himlen, fyllt av den helige ånd, och han såg Guds härlighet och Jesus stå vid Guds högra hand. Det är på den andra översättelsen så står det, han lyftet blicket upp mot himlen. Och fyllt av den helige ånd såg han Guds härlighet och Jesus Kristus stå vid Guds högra hand. Och så ska vi läsa 2 Korintherbrev 4, vers 16 och 17 och 18 i Jesu namn. Därför mister vi inte mot det. För selv om vårt yttre människa går till grunde, blir likväl det inre människa förnyet dag för dag.
For vår trengsel som lett og som bare varer en kort stund virker for oss enda mer overstrømmende og evig fylld av herlighet. I det vi ikke retter blikket på de synlige ting, men på de usynlige. For de synlige ting er forgjengelige, men de usynlige er evige. Amen. Far, vi ber i Jesu navn om velsignelse på det i kveld. La det bli til velsignelse, og la det til oppmuntring og til trøst og til frelse. Du kjenner alle som sitter her i dette lokale, Herre. Du kjenner hver enkelt, du kjenner dem mye bedre enn meg. Og takk for du elsker dem, og du vil møte oss alle i Jesu navn. Amen. Det vi har lest sammen i de to versene kan summeres i dette, nemlig fokus. Rett fokus. Stefanus, han var i ferd med å avslutte sitt liv i en alt for ung alder. Og han opplevde at steinene haglet rundt han. Og vet du at i vår tid er det mange som i den muslimske verden faktisk talt blir halshugget, blir drept og blir stenet fordi de bekjenner sin tro på Jesus. Men her møter du altså den første kristne martyr som Bibelen taler om. Han ble stenet fordi han bekjente frimodig sin tro på Jesus. Og en ved navn Saulus da, han sto der og så på når de tok opp steinene og stinnet han til død. Og hans far sa han, i mine hender overgir jeg min ånd. Og så står det, han segnet om, og så døde han, mens Paulus sto og så på. Og det ble jo også til frelse for Paulus litt siden, men det skal vi ikke gå inn på i kveld. Men det står at når han var i sin livs største krise, hva gjorde han da? Jo, da løftet han blikket opp mot himmelen, halleluja. Altså han hadde rett fokus. Han så ikke på steinen og på alle de ting omkring ham. Men han løftet blikket og mot himmelen, og så opplevde han, halleluja, at himmelen var åpen og menneskesønnen sto ved majestetens høyre hånd. Halleluja. Det er fantastisk. Og derfor sier også Paulus det samme her, at vi skal ikke miste motet, for selv om vårt ytre menneske går til grunne, så fornyes det innvortes dag til dag. Vi skal ha det viktigste i livet som vi lever i den tiden her. Vet du hva det er for noe? Det har rett fokus. Jeg kunne ha preket om mye, men jeg har bedt til Gud om å få noe som på mange måter kan hjelpe oss i denne avslutningstiden som vi lever i. For vi lever i avslutningens tid. Jesus kommer snart. Det er ikke bare Maranata, som betyr vår Herre kommer, som taler om det. Hele tidsånden, hele verdenssituasjonen forteller oss at det gryr mot dag. Halleluja. Det lysner nå, det gryr at vi går en vi har det beste foran, vi som tror på Jesus. Halleluja. Og derfor har det aldri vært viktigere enn i en tid som denne å ha rett fokus i den tiden vi lever. Og jeg må si det dere at av og til så må jeg si at det går an å bli mismodig litt grann i denne tiden. Da står Paulus og sa at vi mister ikke motet, men av og til så må jeg erkjenne at av og til blir jeg litt mismodig. Nei, det er bare meg som har opplevd det. Ja vel. Velkommen da, etter å holde på å si. Men det går an i den tiden vi lever å kjenne noe av åndstrykket, av tøffheten i tiden, som forteller oss at vi er nærmere avslutningen enn vi kan fatte. Kan du si amen til det? Eller det er bare meg som av og til kjenner at det kan være litt tøft av og til. Det er sant. Jeg mener, når jeg ser på hva som skrives om i aviser, over, til og med i en kristen setting, så kan jo du bli forvirret mindre, ikke sant? Til og med folk som vi trodde stod for Guds ord, da står at menigheten er sannheten, støtte og grunnvoll. I dag så er jo ikke det sannheten som er viktig. Det er hva folk kjenner og føler, og de diskuterer opp og ned og frem og tilbake, ikke sant? Og av og til så er det homofilidebatt, ikke for jeg skal komme inn på det. Men jeg er glad for at, halleluja, at Gud skapte ikke Adam og Steve, men han skapte Adam og Eve, halleluja. Han skapte ikke Adam og Even, men han skapte Adam og Eva, halleluja. Det tror vi på, prise Gud. Ellers hadde ikke hverken du eller meg vært her, det kan jeg love deg. Det trenger du ikke åpenbaring for å forstå, men du forstår det etter hvert. Men, og til og med det, jeg leste i går i natt, så lå jeg og leste litt på Facebook, ikke for at jeg skulle gjøre det, men jeg sov så dårlig i den senga, så jeg fikk ikke, så jeg leste det litt. Og der var det en svær debatt om noen trodde til og med ikke at Jesus kom igjen. Til og med i Saronsdal var det en svær debatt om, kan vi forvente at Jesus kommer tilbake? Og noen er jo så langt ut at de tror til og med at Israel ikke er Guds utvalgte folk, det som vi har trodd på i, håper jeg, i alle år. Og de diskuterer frem og tilbake. Men du, derfor er det en tid som denne, er det viktigere enn noen gang at vi holder oss til Guds ord. Kan du si amen til det? Det står om Laodikea-menigheten, nei, om Philadelphia-menigheten. Herren sa til deg, jeg vet du ringer, men se, jeg har satt foran deg en åpnet dør. Men dog har du holdt fast ved mitt navn og ved mitt ord.
Hold fast på det du har for at ingen skal ta din krone. Så det viktigere enn noen ting, det at vi faktisk gjør som de er berøret. Det står om dem i Bibelen, vet du, de gransker daglig i skriften for å se om det var slik det var fortalt dem. Og nå skal ikke jeg gi meg ut for å si at jeg har sannheten i alle ting, men halleluja, jeg er blant de som tror som det står, og leser som det står, og tror som det står. Kan du si amen til det? Det er viktigere enn noen gang at du gransker i skriften og ikke blir forvirret, men du har det riktige fokuset i den tiden som vi lever. Si amen til det, for det er sant. Og jeg er veldig glad for at jeg trenger hverken å springe hverken til Oslo eller til fakultet og ditt og far. Jeg kan lese det som stendig bok i. Halleluja. Det som stend skrevet, halleluja, det tror vi på, ikke sant, Oddleif Kvålseth fra Telemark, halleluja. Vi tror på det som stend i Bochi, priser Gud. Vi tror på Guds ord i denne tiden. Og jeg er blant de som faktisk har tro på alt som står skrevet i denne boka her. Kan du si amen? Ja, slik du kan si det, så trenger du bli frelst. Og det kan du bli. Men jeg tror på det som står skrevet. Du har hørt om hun gamle dama som satt på Sørland og ble intervjuet av en journalist, og han sa til henne, du kan jo ikke tro på alt som står i Bibelen. Jo, jeg tror på hver eneste ord, sa hun. Ja, men tror du virkelig på at Jonas ble slukt av en kval? Ja, det tror jeg på, sa hun. Og hadde det stått det sånn at Jonas slukte kvalen, så hadde jeg trodd det også, bare det står i Guds ord. Halleluja. Så jeg må si det altså, at vi må ikke bli så sofistikert og så fine og så eksklusive i vår teologi, at ikke vi kan tro på det enkle, gode Guds ordet, fordi at løftene de står fast til evig tid. Halleluja. Og han våker nøye over sitt ord for å fylle det. Ikke en tøddel av det som står skrevet. Så jeg tror faktisk talt at det som har skjedd i Israel, det er faktisk talt noe som Herren står bak. Kan du si amen til det? Jeg skal ikke si hvem som skrev, men du kan lese på Facebook selv. Men jeg må si det. Jeg tror at det største tegnet vi har i tiden, som forteller oss at brudgommens ankomst er nær, det er at faktisk talt at det finnes en nasjon som heter Israel. Herren sa, jeg vil kalle deg ut fra nasjonen, og jeg vil plante deg i landet, for du aldri i evighet mer skal rykkes opp derifra. Vi lever i høyprofetiske tider. Vi trenger å løfte blikket som Stefanus og forstå at vi er nærmere avslutningen vi kan fatte. Halleluja. Og derfor trenger vi i den tiden, hør nå, vet du hva jeg trenger? Å få et salvet blikk. Jeg råder deg, sa Jesus til Laodikea-menigheten, at du kjøper av meg øyensalve, så du kan salve dine øyne, så du kan se. Hva ville han vi skulle se? Jo, han ville vi skulle se det Gud ser. Derfor er det viktigere enn noen gang at vi får rett fokus og rett kurs i den tiden som vi lever. Herren er her for å salve dine øyne, for å gi deg riktig fokus i den tiden som vi lever. Og Paulus han lærer oss faktisk talt her hva vi skal fokusere på. Det første han sier vi skal fokusere på, det er dette som står skrevet. Vi skal fokusere ikke på det ytre, men på det, ja. For det står faktisk talt her, og det har jeg ofte tenkt på, at det utvortes menneske, hva står der? Går til grunne, står det faktisk talt. Ja, det er ikke mye Abba Fader på det. Ikke var det mye halleluja heller, men se deg selv i speilet, så ser du det. Halleluja. Hold på å si at du er ikke... Ja, ikke sant? Ja, det måneskinn overalt. Yes! Det er jo sånn det, vet du. Og jeg husker det var en predikant som var fra Amerika, som var på Visjon Norge, kan du si. Og så, og der skulle den be for en gammel kjæring som var 85 år, hun kunne knapt nok gå. Og hun sa, you are going to run like you were 18. Og da tenkte jeg, med stillesinn, så stor tro har ikke jeg. Jeg tror ikke at en gammel dame på 85 år, jeg holdt på å si, kom til å springe som en 18-åring, men jeg tror at Gud kan styrke dem og hjelpe dem så de kan fullende løpe med stil. Det tror jeg på, halleluja. Men at 85-åringer skal komme inn på møtene som gamlinger og springe ut som 18-åringer, da skulle det vært mye folk på møtene da. Da har det vært busslasser med folk da. Nei, da står skrevet faktisk talt at det utvortes menneske det går til. Ja, så bare regn med det du, at du blir ikke, du blir ikke yngre, du blir faktisk litt eldre, dag for dag. Og når jeg ser meg selv i speilet, så blir jeg veldig begeistret, halleluja.
Ja, altså, begge deler kan du si. Men jeg har veldig godt syn på meg selv. For det står vi skal elske vår neste som vi elsker oss selv. Så jeg er veldig glad i meg selv. Jeg ser, du er veldig pen, Halva. Da kommer en dag da du skal ha både tenner og hår. Halleluja. Så jeg har troen i mitt hjerte, men jeg må erkjenne det, at det utvortes menneske det går til grunne. Men Paulus sier at vi skal ikke ha fokus på det ytre, men vi skal ha fokus på det. Jeg må ta denne her siden videre, mange fra Karmen. Jeg husker jeg var på Karmen en gang, var nyfrelst, eller predikant, og så kommer det en sånn der herlig Karmeby, og det er rett fra Levra. Enda der enn Haugesund, kan du tenke deg. Jeg er fra Haugesund. Og så kommer rett bort til meg. Nå skal du se meg inn til en halve hasløy. Ja, så hva jeg skal si, jeg blir litt forundret over henne. Er det synd å sminke seg? Jeg har ikke prekket om sminking, sa jeg. Nei, du har ikke det, men det var en predikant som prekket om det i forrige veka, og han sa det var synd å sminke seg. Er det synd? Så jeg på henne og sa, jo eldre du blir, jo mer trenger du. Ja. Jeg måtte si det som det var. Jo eldre du blir, jo mer trenger du. Ja, men jeg liker å pynte meg for Herren, jeg sa til meg, vet du. Pynte deg for Herren, sier, er det han du pynte deg for? Ja, jeg har litt klips i øynene og litt her og litt der, sa. Ja, sier, men du kan si det bortkastet penger, sa uten av. Hva mener du med det? Jo, så er Bibelen sier at Herren ser ikke som mennesker ser. Herren ser ikke på det utvortes. Så vær nå ærlig og si det at det ikke er for Herren du pynter deg, du pynter deg for den ene og den andre nede i menigheten. Ja, det er jo sant det da. Men ja, hvorfor sa du at jeg trenger mer jo eldre jeg blir? Jo, så er alle gamle hus på kammen og trenger et strøk maling i ny og ned. For å holde fasaden i orden, ikke sant? Så du må bare erkjenne det at du må smøre litt på. Men så sa jeg til henne, men ikke smør så tjukt på så at du ser ut som en indianer på krigsstien. Litte grann er greit, seg, men alt sånn overdrevet, det er ikke så bra. Likte du det, seg? Bade og, sa hun. Ja, sier, ta det som det kommer, seg. Sånn er det. Du spurte så direkte, så får du det direkte. Men hør nå, i dag så er det veldig opptatt med, er det ikke kroppsfokus, du? De skal løfte her, og de skal løfte der, og noen ganger blir det løftet så mye at de føler øyrene står metten opp på toppen. Det er en ting må jeg si, vet du, ikke sant, at bestemødre er jo ikke som bestemødre en gang var. Ikke sant, da var det god gammel fan, Andreas her og barna mine, de hadde en fantastisk bestemor som sang, Åge Samuelsen sanger om, og leser sanger for dem, og bar for dem, og profeterte over, hun så i et syn at han skulle bli predikant, og profeterte over, sånn var hun. I dag så er de opptatt med å realisere seg selv. Ja, det er det de er opptatt med. De går på vinkurs, og de er blitt sosiv, og de er på leserkurs, og til og med kristne folk er så opptatt med fasaden. Du forstår Bibelen sier, vi skal ikke se på det ytre, men vi skal se på fokus må ikke være på, selv om det er greit nok at du pynter litt på den fasaden. Og det er godt at ikke, jeg håper å si, vommet henger helt ned på knær. Du kan justere litt opp. Det er helt i orden. Men forstå meg riktig når jeg sier det, at hvis du er bare opptatt med det der som er på utsida, da går du feil i denne tiden her. Hva Bibelen sier, hva skriften sier, bevar ditt hjerte fremfor alt det du bevarer. Jeg skal si deg en ting. Du må ikke gjøy med hver gammel bitje som gjør. Ikke være opptatt med uvesentlige ting. Ha fokus på det som Gud vil at du skal ha fokus på. Nemlig hjertet ditt. At du kjenner at du lever i fornyelse. Og en gammel dame som jeg traff en gang, jeg treffer mye gamle damer, men jeg snakker jo med det vi, vet du. Og de snakket til meg og sa, nå har jeg fått det så herligt i sommer, så nå har jeg hatt min årlige fornyelse. Og se, hvor har du vært? Ja, først har jeg vært i dalen, og så har jeg vært på toppen, og så har jeg vært på Maranata-stevnet, sa hun. Så nå har jeg fått min årlige fornyelse, så det er ikke rare greiene, seg. Å, sa hun, har du vært der? Nei, men jeg trenger ikke å reise der, jeg sier. Jeg har noe som er bedre enn årlig fornyelse. Hva har du for noe? Her daglig, halleluja. Det er det som er hemmeligheten, forstår du. Skal du bevares frisk og levende og reiseklar i den tiden som vi lever, så må du ikke fokusere på bare den der du ser i speilet. Men du må, som Jobb sier, la min rot ligge åpen for vann, og la nattens dugg falle på dens blader. Sørg for at du lever i tilgivelse. Du lever i forbønn. Du sukker til Gud. Du sier, Jesus, hjelp meg. For du forstår at hvis du glemmer å leve i fornyelsen, da vil du snart bli liggende efter på veien. Stå opp og et for at ikke veien skal bli deg for. Precis. Det er viktig å ta til seg maten.
Han dekker bord for deg med fete og markfulle retter. Der bord dekket her i form i kveld. At du kan komme til måltid. Jeg husker det var en gang, det var mange som sier at det kjedelig på møter. Jeg skal si det, jeg har vært på mange herlige møter. Glorificados el nombre de Cristo. Og jeg husker det var i et møte oppe i Telemark en gang. Og der tenkte jeg, her er det herlig. Det var sånn atmosfære. Og plutselig så reiste en gammel mann seg opp og så sang han, i Jesu navn går vi til bord. Så jeg tenkte, han klin kokos. Og så sa jeg, hvorfor synger du bordverset? Ser du ikke ånden, sa han? Herren har dekket bord for oss. Halleluja, tenkte jeg. Åpne mine øyne så jeg ser, halleluja. Og da så jeg deg også, prise Gud. Du forstår, min venn, at Herren ønsker å salve dine øyne. Fokuset vårt må ikke være på alt som skjer i verden. Nå er det farlig. Men vi må ha fokus på det som er indre. Vi må ha åndens salvede blikk. Vi må ha den salvelse som Gud gir over øynene. Så du ser, halleluja, ikke fienden, men det bord han har dekket. Han har dekket bord for deg, like foran dine fienders øyne. Han salver ditt hode med olje. Ditt beger flyter over. Kom til måltid! Halleluja! Du må ikke sitte der som en sånn der, hold på å si, usulten mann og kvinne. Men kjenner du, halleluja, jeg trenger et møte med Jesus. Så står det at hungrige mettet han med gode gaver, rik menn gikk bort med tomme hender. Lengter du etter noe fra Jesus i kveld? Halleluja, så kan du få kjenne han ønsker å komme og fornye deg og få og salve deg med den hellige ånd. Bordet dekket. Du kan bli mettet. Du forstår, min venn, nå har jeg vært kristen i 43 år. Og Jerry Ellingsen sitter her borte kan bekrefte det at når jeg ble frelst, så sa de, det var vel i 14 dager, og så er han like gal og vil som han alltid har vært. Kommer aldri til å holde. Og husker jeg når jeg ble døpt i pinsemenigheten i Tabernakel Haugesund, så profeterte de, det kom en budskap der om at jeg skulle få se tusener på tusener av mennesker bli frelst ved mitt liv og min tjeneste, og være med og velsigne tusener på tusener. Og jeg husker den ene pastoren kalte han mannen inn på tepp og sa, vi er veldig glad for profetier, men det må være grenser hva det går an å profetere om. Så du ikke hvem som ble døpt i kveld? Jo, det en halv Hasseløy. Ja, vår bønne Herre bevarer ham ut året. Det var det i mirakel seg selv. Men halleluja, jeg har sett tusener bli frelst, halleluja. Jeg har sett tegn under mirakler. Jeg har vært med å hjelpe millioner av mennesker gjennom mitt liv og min tjeneste. Hvorfor det? Jo, fordi, ikke for at jeg er så flink, men jeg har lært meg å bli styrket med kraft i mitt innvortes menneske. Jeg har kjent han, har bevart meg. Av og til så har jeg blitt bitter, for du vet at det er jo ikke bare, holdt på å si, engler som finnes til og med i kristensetting. Det er kjøtt og flesk overalt. Kan du si, ja, men hold på å si. Jeg skal ikke be deg å gjøre det. Men det er sant. Hvis du er her i kveld, kanskje du er bitter. Det skjedde noe i 1968. Og du sitter der og du er avstumpet. Du må legge det. Du må glemme det som ligger bak. Du må legge det bort. Og la Herren få komme og møte deg med en fornyelse. Du forstår, det hjelper ikke at, ja, men jeg hadde rett. Ja, men det er mange som har rett. Men det hjelper ikke å ha rett. Det hjelper å være ydmyk, for det står at, jeg har rett. Da står Gud, han står de stolte imot, men de ydmykker de for. Altså, jeg har mange ganger, og jeg har, halleluja, jeg må si, jeg er jo gift da, ikke sant? Så jeg har jo hatt, ja, mine krangler, eller kan du si, opp og si jammen til det. En som sa til meg, vi hadde aldri hatt et ukvemsår mot hverandre. Da sier jeg, enten er du død eller hun død, sier. Altså, det verste, vet du, hykleri. Ja, vi snakker aldri, altså, kjøtt er kjøtt og flesk er flesk. Jeg tror at du vet hva jeg snakker om. Og da nytter det ikke å si at det er jeg som har rett. Det var det beste å si. Tilgi meg. Det var meg som hadde feil. De ydmyker for nåde. Hvis du vil ydmyke deg i kveld, bøye deg inn for Jesus. Jeg kjenner dere noen her som faktisk taler at du sitter fast i fortiden. Du sitter fast i en bitterhet. Det var noen som sikkert gjorde ikke rett. Og du sitter der og sier, det er jeg som har rett. Det kan godt være det. Men du kom ingen vei ved å holde på din rett. Men du kom med en riktig vei ved å bøye deg og si, Jesus, møt meg på ny. Rør i mitt indre menneske. La den hellige ånd komme på ny over meg. Salv mitt hode med olje, så jeg kan få kjenne at jeg igjen går ut i dansen med det glade, og du vil salve meg med gledens olje. Halleluja. Amen. Halleluja. Priset være Herrens vidunderlige navn. Ikke det ytre, men det indre. Det første. Ikke det synlige, men det. Halleluja. Det finnes du. For det er mye mer her i kveld enn du kan fatte.
Ja, jeg ser bare deg, og du vill og gæren. Ja, det jo klart, bare si nøye, for jeg herrens glade gutt og trubadur. Kjemisk fri fra fariseisk hyklerkur. Mange sier jeg gal, så vulgær og så banal. Men du skjønner jeg kun en original. Halleluja! Det det jeg Jeg meg selv. Jeg så slitsomt å være noen andre enn seg selv. Ikke sant? Ja, nå må du, var en som sa, Andreas er flink å peke mye bedre enn meg, og så sa han, nå har du en stor skjorte å fylle. Så sier jeg, jeg fyller aldri andre folks skjorte. Jeg fyller min egen. Halleluja. Det nytter ikke å prøve å være noen annen enn du er. Justen er Justen. Og dalen er dalen. Pris er god. Og Milan er Milan. Og du er du. Derfor skal du ikke fylle noen skjorter, men du må være deg selv. Men hør hva Bibelen sier. Vi skal ikke ha det synlige, men det for øye. Det er mange ting her i kveld som ikke du kan fatte. Om du kunne få hjertets opplyste øyne i kveld, salvelsen i den hellige ånd kunne åpne ditt indre menneske, du kunne se ting. Så hadde du sett ting som hadde blåst parrykken av deg. Halleluja. Så hadde du virkelig, wow, er dette sant? Ja, visst er det sant. For her i kveld er det salvelse. Her i kveld er det engler. Halleluja, jeg kjenner det. Guds engler er her, forstår du. Jeg kommer aldri tom. Jeg kommer aldri alene, vet du. Jeg skal si deg en ting. Jeg er glad for at det finnes engler. For 2 år siden stod jeg inn i krigen og prekte for 3,500. Og når vi kjører ut derifra, så begynte de å skyte på oss 15 soldater med maskinpistoler. Tror du jeg hadde stått her? Hadde ikke Gud bevart meg? Aldri i livet. Når de skyter med maskinpistol, da det ikke sånn, åja, det var herlig. Da skal jeg si, du kjenner, smalt, oi, og jeg tenkte, kjære Gud, og da du ikke opptatt med, tror du at hårstråen ligger på plass? Kan jeg ta en smiley nu? Altså? Kan jeg ta en selfie nu? Det var ikke sånt du tenker på da. Da kjenner du, kjære Gud, nå må du hjelpe meg. Det det du trenger. Og jeg skal si deg en ting. Midt oppe i den der galskapen der, da vi var bare millimeter for å bli frelst. Det stod sværre, eller for å bli drept, mener jeg. Ikke frelst, men drept. Ja, vi hadde jo blitt frelst hjem til herligheten da. Så kjente jeg. Guds engler var der. Guds salves var der. Det er engler her i kveld. Jeg har en god venn av meg som heter Arel Fausa. Han er fra Ålesund. Og det er mye fine folk. De sier at ålesundinger ikke kan svømme, men det er ikke sant. De sier de bare karrer til seg, men det er ikke sant. De er fantastiske å gi. Og han Arel, han er ålesunding, han er fra Stranda. Og han er sånn der traust ålesunding. Kona heter Mette, hun er sånn 150% pinsevenn. Halleluja, prise Gud, det er så herlig. Hun er helt der. Og så har Arel ikke frelst da. Så sa han, du må bli frelst, Arel. Gå fortapt. Ja, det er sant, det er sant. Men jeg må nå få litt tid på meg. Jeg har aldri vært borte dette her før, jeg. Du må bli frelst nå, Arel. Du går fortapt, og det er jo sant. Men han var litt mer seg i sessen. Men så ble han frelst. Arel Fausa. Møte Jesus. Blir herlig frelst. I dag er den levende kristen. Og som ny frelst så kom han på møte i pinsemenigheten der i Ålesund. Og så sa han at, forteller han sitat, jeg forventer ikke noe spesielt, jeg sa. Jeg bare for på det møtet, for predikanten bodde hjemme hos oss. Og da måtte jeg jo være med, for han sa, blir du med på møtet? Ja, jeg får vel være med. Og så for vi inn på møtet, sa han, og jeg satt meg nå på siste benk. Jeg og kjæringa for frem på første, for det der, hun liker seg. Og det er jo sant, det var sånn typisk. Og så satt jeg nå der, og så begynte han predikanten å preike, sa han, og det var noe sånn traust og fint, sa han, og men så fikk jeg se noe jeg aldri hadde forventet. Plutselig, mens han sitter på benkeraden der, så åpner Gud øynene på han der nyfrelste broderen. Vet du hva han ser? En majestetisk engel som står bak predikanten. Jeg fikk helt sjokk, sa han. Jeg stod og så. Hvor lenge så du den? Ja, 5 minutter, sa han. Helt sikkert, 5 minutter. Så sitter en nyfrelst broder og forventer ingenting. Plutselig så åpner Gud øynene, så ser han en engel som står der. Og sier, hva gjorde engelen? Jo, først så sto han og hørte på og nikket til det predikanten sa. Men så tok han fram en sånn krukke. Krukke, sier jeg, hva mener du med det? En sånn der bibelsk krukke av leire. Og sier jeg, hva gjorde han med den? Han tok den opp, og så tømte han over hovet på han predikanten, sa han.
Jag säger det här, och vad svär var den engeln han var? 2,50 meter, sån. Svär, kraftig, fint karl, sån. Det finaste man jag har sett i hela mitt liv. Och husk på att han har sett mig, så det må du huska på. så sa han att han tog fram den krocka och tömde över hovet på han. Ja, skedde det något då? Ja, då ska jag säga det blev liv i gubben, sa han. Då gir han sig upp och då kände det skedde. Jag har aldrig, det var som natt och dag, det sa han. Du förstår det, sa han. Ja, vad var det han tömte? Jag vet inte, sa han, jag är ju unik, sa han. Men ska jag beskriva det, så var det som en sån guldglinsande olje. Sån gullaktig olje som han tömde i hovet på han. Och då prejkade han så kraftigt att jag tänkte, ska han fly rätt till Välsna? Ta en. Och då må jag säga, när jag satt där och vad ska jag säga, hörde den nyfrälste mannen fick se in i åndens värde. Då tänkte jag, som var det Gehazi som sa, öppna drängens ögon. Så de kan se, halleluja. Du förstår att vi, nu är det så färdigt. Nu kan arbetarpartiet komma till makten. Och nu går det ned om och igen från Norge. Vi må ha Sylvie Listhaug. Alltså det är grejt nog, Sylvie Listhaug och hela kompaniet har inte något emot henne. Det är fin dam med det. Men du förstår att Guds församling är inte avhängig av vem som sitter på makten. Halleluja. För han som vi tror på, han är kongers konge. Halleluja. Han är herres herre. Han har satt sig på sin trone. Han är alfa och omega. Han är begynnelsen och änden. Han kan göra mer än allt. Långt utöver vad vi förstår och ber om. Kan du säga amen till det? Och därför så ber jag ikväll att du må få komma in och få känna Herrens salvelse kommer över ditt liv. Att dina ögon, inte alltid, jag har inte sett några änglar. Det har jag inte gjort. Men jag har upplevt att de har varit där. Och jag måste säga det att jag hade aldrig stått föran er hade det inte varit för Guds änglar som har hjälpt mig. Jag ska se dig egentligen, kanske du är här och du har prövelser och vanskligheter och du tänker, hur ska jag klara dig? Ha en hilsen till dig. Glöm aldrig bort att änglarna finns. De är här för att se hur du har det. De kan hjälpa dig fast de inte syns. Glöm aldrig bort att änglarna finns. Halleluja. När du ber för barna dina, när du ber för människor och du tänker, ska de aldrig bli frälst? Bön sätter änglen i bevegelse. Halleluja. Kan du lära Bibeln? Bön förlöser salvelsen. Bön är med på att göra förändring i åndens världen. Så det som ser helt hopplöst ut, halleluja, så bryter det igenom, halleluja. Och så kan alla ting bli nya fördi vi får ögonen öppen för det som finns i den usynliga världen. Kan du säga amen till det? Är det glass här? Jag känner jag börjar bli törr nu, så må jag få någon dricka. Jag är väldigt törr ikväll. Käre god, få lite vatten. Ja. Helligånden är här. Många säger, ja men jag tror bara på det jag kan se. Ja, då tror du inte på mycket. Det var en som sa till mig, jag tror inte på det jag kan se. Så jag menar du att det är så mycket du kan se, det finns inte. Ja, sa han. Ja, har du sett hjärnan din, sa jag. Nej, sa han. Ja, men vill det säga att du inte har någon hjärna där, sa jag. Nej, det var inte sånt jag menade då. Nej, men okej, så jag bara spurte jag. Du kan inte se det. Det viktigaste ting i livet kan inte ses. Love is in the air. Halleluja. Ikke sant? Husker du första gången du såg henne? Den härliga dama som du är gift med idag. Och hur hon kom emot dig och du kände det. Det var något som träffade dig där inne i hjärtat. Det började vibrera. Ikke sant? Vad var det för något? Kärlighet. Kunde du se den? Nej. Men det är härligt att följa den. Ikke sant? Kan du säga amen till det? Eller det är så länge sedan som, precis som Jungi Shusa. When I met my wife first time, I said to her, you are the most beautiful lady in the world. And now I also say it, son, but many times I have to close my eyes when I see it. Har du tydningen så förstår du vad jag säger. Men jag hoppas du lever i förnyelsen också på det plan. Prisa Gud. Men hör min vän, det är inte allt vi kan se, hör vad jag säger, men du kan få uppleva
Har du hørt om han gutten som var ute på stranda og kjørte drake? Sier du drake på han? Og den for over skylag, og da kom det en gammel gubbe som sa, hva du holder på med? Jeg kjører med draken min. Jeg ser ikke noe drake. Jeg vil slutte tull. Og han ble jo redd, den lille gutten, og sa, ja, men du kan si hva du vil, du. Han blir ikke finst der, men jeg vet den finst der. Ja, hvorfor det, sa han? Jeg kjenner hele tiden det napp i snor, da, sa han. Halleluja. Prisje Gud. Og mange sier, jeg tror ikke på Gud. Jeg kan fortelle deg en ting. Jeg kjenner stadig det napp i snora. Halleluja. Mange sier, Gud er død. Og langt ifra, han er ikke syk engang. Halleluja. Han lever i beste velgående. Han er i går i dag til livet i den samme. Ja, visst kan det skje vidunderlig. Vel kan du få bli berørt av Guds kraft til helbredelse i kveld. Ja, visst kan du det. Hvorfor det? Jo, for Guds ild er her. Guds kraft er her. Velsignelsen er her. Du må bare få opp gluggen når du ser inn i det som øyet ikke kan se og øret ikke kan høre. Og det som Gud har berett for dem som elsker ham, det finnes her i kveld ved den hellige ånd. Halleluja. Jeg må si det. Å, om alt Guds folk var fylt av den hellige ånd. I den tiden vi lever, vet du hva vi trenger? Nå har jeg sagt det mye, men det er sant. Vi trenger å være på nytt fylt av den hellige ånd. Bli døpt i den hellige ånd, det er bra. Men det står, de ble atterfylt. De ble døpt i den hellige ånd på pinsefestens dag, men bare et par kapitler etterpå, da ble de atterfylt av den hellige ånd. Ja, jeg ble døpt i den hellige ånd i 1907. Men hør min venn, det er ikke nok i 1907. Han er den samme i 1909, halleluja. Du må møte Guds kraft dag for dag. Og i kveld så er Jesus her for å fylle deg med sin salvelse. Å, min venn, hvis du stiller frem karet ditt for han, så er den engelen, jeg har en kjensel av at den engelen er her i kveld. Han med krukka, halleluja. Han vil tømme det i hovedet på deg, prise Gud. Han vil tømme ditt indre menneske. Og det var for noe, tiden vi lever i har vært en tid, hør hva jeg sier. Det er så mange kristne til og med som blir liggende efter på veien. Vi trenger fornyelse. Ofte så ber jeg den, jeg synger gamle sanger, jeg synger ofte for meg selv. Jeg trenger din fylde, o Jesus. Kan du den? Jeg trenger den hver en dag, hver morgen jeg våkner her nede, og går inn til livets jag. Jeg trenger din fylde, Jesus. Jeg trenger den hver en dag. Så fyll meg og bruk meg, min frelser. Vær stund til ditt velbehag. Og at alt Guds folk var fylt av den hellige ånd. Siden vi er i Telemark, så kan jeg fortelle deg, det er mennesker, og jeg har selv opplevd gang på gang, hvordan Gud har talt til meg. Om enkle ting, så har jeg handlet på det. Og så har Gud forløst. Husker dere en som heter Hans Friberg? Mange av dere gamle pinsevenner har hørt om Hans Friberg. Han var en statslig mann, ikke sånn som meg. Han var veldig sofistikert og flott mann. Han gikk alltid med slips. Han kalte kona si for darling. Han var veldig, sa han, hvilket slips skal jeg ha i dag, darling, sa han. Det har jeg aldri sagt til kjæringa. Hva skal jeg ha på meg i dag, darling? Men han sa det. Og så var han pastor i en flott menighet nede i København. Jeg tror den heter Tabor i København. Og så hadde han kjørt hjem fra et fredagsmøte. Og hadde preket for sine velfriserte pinsevenner. Og så satt han i den flotte bilen og skal kjøre ut på strandhuset der ute på strandveien i København. Og så kommer han plutselig, så setter han seg i bilen, så hører han en stemme. Hans, ja, hva er det, Gud? Hvor er det du har tenkt deg? Hjem til Dalingen. Du skal ikke hjem, du skal til Nyhavn. Og dere som er gamle sjøfolk, dere vet hva Nyhavn var. Det var horestrøket i København. Det var ingen andre gikk som var pen og puntlige. Reis til Nyhavn, sa Herrens ånd til han. Ja, men det kan jeg ikke gjøre. Tenk hvis noen i menigheten ser meg der. Og det var jo et relevant spørsmål. Kjør til Nyhavn, sa den hellige ånd til han. Så kjørte han til Nyhavn.
stoppade bilen och sa för han gick ut: "Nå må du i Gud i ditt namn, Herre, bevar mig så ingen ser mig här som känner mig." För han var ju rädd för att de sa pastorn går på så lika platser. Men när den helige ande talar så må du vara lydig. Så for han där nere på, det var mörkt sa han, och jag gick bort på bryggkanten och där står där en dame. Och så sa den helige ande till han: "Gå bort till henne och si till henne att Jesus älskar dig." Och så går han bort till henne och så säger han: "Unnskyld." "Nej, gå väck," sa hon. "Gå väck. Jag är inte ledig." "Nej, det är inte sån jag menar," sa han. "Gå väck," sa hon. "Gå väck." Så sa han: "Ja, jag vill bara säga det. Det du har tänkt att göra, inte gör det. För det finns en som älskar dig." Så snurrar sig till han och så säger hon till han: "Vem är du?" "Ja," sa han, "jag är en pastor som är var på väg hem. Men Guds ånd talade till mig att jag skulle komma. Och han har bett mig att säga till dig, du är älskad av Gud. Oavsett hur du har levt." Så begynner hon: "Åh," sa hon, "åh, du vet inte vad som är färd med att ske." Så säger denna dama: "Vet du," sa hon, "jag var en kristen då jag kom ifrån Sjælland. Jag hade goda intentioner, men jag havnade i fel miljö. Och idag så är jag här och du ser på mig vilken dam jag är," sa hon. "Och nu orkar jag inte att leva. Jag orkar inte att möta mor och fars blick. Så jag stod här och bara skulle till att hoppa. Och så kommer du." "Ja," sa han, "jag har kommit. Vill du inte ha emot Jesus?" "Jo," sa hon, "jag vill." Och så böjde de sig på kajkanten och så bad han till Gud med henne till frälse. Och så turte han henne hem och så sa han: "Hon blir den bästa själevinnaren i Tabor. Hon vant skador av människor för Jesus, halleluja." Och mina bröder och systrar, vi tränger kristenfolk som inte bara ber Gud välsigna mig, katten min och kanske svigermor och barna mina. Men vi tränger kristne som är full av den helige ande, som har dessa antennerna uppe, som är drivet av den helige ande, som kan begynna gå på de vägar som Gud har. För det finns skaror av människor där ute som väntar på det som vi har, nämligen frälsen i Kristus. Och visst du är här ikväll som tränger Jesus, så är mitt enkla vittnesbörd till dig: det är en famn som är öppen. Det är en Gud som älskar dig. Det är en som säger: "Jag vet i tankar jag tänker om dig, säger Herren. Inte tankar till olycka. Jag vill ge dig framtid och hopp." Och han säger till dig: "Glöm det som du har gått i stycken för dig. Det som du fyller minnen dig på den dag. Lägg det bak dig och kom in i min famn. Så ska du få känna, hos mig så finns det ingen fortid. Hos mig finns det kun en vidunderlig framtid. När du lever ditt liv i samfund med mig som har älskat dig och gett mitt liv för dig, säger Herren." Halleluja. Och mina bröder, vi tränger att få ett salvigt blick i denna tiden på, halleluja, det finns en usynlig världen. För tre dagar sedan, jag är i dyp krise. Jag ska inte fortälla någon om varför. Väldigt tuff. Kan inte förklara det någon. Därför står det vad jag säger likväl. Sant. Så jag sa till Gud: "Nu må du ge mig ett ord." När jag är i krise, då ber jag om att få shakabahaya-följelser. Åh, låt mig känna det kribbla på ryggen. Låt mig känna att de få hår jag har står rätt upp. Nej. Jag ber: "Ge mig ett ord." Födelser, det duger inte i åndskampen. Det som duger är ett ord ifrån Herren. Halleluja. Och du må få ett ord från Gud nu till att säga: "Åh, jag kände det så härligt. Åh, det är grejt allt det där." Men du må få ett ord. För du förstår, Peter vandrets på så stö, på Gonesarets sjö, på ett ord ifrån Jesus han gick. Då sa jag till Herren: "Kan du ge mig ett ord nu, Herre?" Så virkelig. Och det gällt någon i Ukraina, så jag sa: "Du må ge mig ett ord, för nu är det tufft." Och så bara la mig till att sova. Så vaknade jag på morgonen. Och det första jag slog upp på, vet inte hur det hade kommit upp den gången. Det var, hade kommit en sån melding på Facebook. Då stod där: "Fear not, frykt inte, för jag är med dig. Se dig ängslig om, jag är fortsatt din Gud. Jag ska styrka dig, jag ska hjälpa dig, jag ska hålla dig uppe med min högra hand. Du är sög tak i det som en räddningsböje och jag håller tak i det." Och nu har det snudd, halleluja. Nu bryter det igenom, halleluja. För där hvor du går på ord och anden, där bryter det igenom, halleluja. Det då du må hålla dig till ordet i den tiden som vi lever. Ikke på, ja, vad menar du om det, Hassle? Ikke spør vad jag menar, det har ingenting med saken att göra. Men det som Herren menar, det som ordet säger, that's the way, halleluja. That's the main thing. Du seek the word of God, du söker Guds ord i den tiden som vi lever. Nu ska jag snart vara färdig. Jag har bara ett par timmar igen. Halleluja.
Men jeg la meg avslutte nå å si, ikke det ytre, men det indre. Ikke det synlige, men det ikke det som varer en kort tid, men det som er akkurat det evige. Mitt hem er der på den andra stranden, där livets timglas ej rinner ut. Halleluja. Och ej till avsked man räcker handen, till himlens glädje tar aldrig slut. Och ljuva hem där bland Jesu vänner, där finns ej mera än sorgens tår, och synda gifte ej mera bränner. Det är ju lekt vid hans djupa sår. Halleluja! Vi hake här ett blivande sted. Be för mig, Hasseløy, så jag blir frisk igen. Jag ska be för dig att du flyttar hem, sa jag till Johanne på 90 år. Det är mycket bättre än att vara här nere i 90-årsalderen. Ja, okej, sa jag. Men det är sant. Det är ingen, husk att vi var på bibelskolen i Saronsdal. Och så döde en bibelskoleelev på 35 år. Tom Erlandsen höll sin preken. Husk att det var Tom Erlandsen. Och han begynte prekna med att säga, det är ingen katastrofe om en troende dör. Halleluja. Och kan du säga amen till det? Halleluja, vi ska inte vara här hela tiden, säger du. Så jag har bestämt mig för att jag ska inte bli så grovfast här nere att när Herren kommer så säger, nej, du måste vänta lite grann. För som jag sa till en som sa, nu kommer Jesus snart. Jag får inte hoppa han kommer ända va, sa han till mig. Varför inte det? Vi har akkurat pussat upp huset. Jo, men sa jag, smör. Så sa jag till han, det är ju ingenting den gamla rönna di. Och han blev sur. Och det var ett fint hus alltså. Men du förstår sig, du har asfalterat gårdsplatsen. Men det är ju ingenting i förhåll till där uppe. Så där är gatan av guld, halleluja. Du förstår min vän att visst vi hade fått ett glimt i det som väntar på den andra sidan, så hade vi sagt, åh, låt mig få vara här lite grann till. Då hade vi sagt, jag är inte rädd för att flytta härifrån. Det är långt mycket, mycket bättre. Min vän, därför är det viktigare än någonting att inte ha syn för det som varar en kort tid, men det som varar evigt. Kan du säga amen? Jag menar inte det att vi inte ska be för folk som är vuxna. Jag har bett för människor i alla äldre år och sett vidunderliga ting ske. Men min vän, en dag så är livet över. Och då är det bästa ligga föran. Inte sant? Tror du verkligen det? Ja, det är sant. Du, hade du fått ett blick in i himlen i 5 minuter så hade du sagt, låt mig flytta med en gång. För det är mycket bättre. Paulus sa det, långt mycket bättre att vara med Herren. Det viktigaste är att ha evigheten för ögonen. Jag går inte omkring och önskar att dö långt ifrån. Jag lever här, men jag är reseklar. Inte det att jag är så fullkommen. Jag är kött och fläsk hos mig också. Inte sant? Men jag känner det på Golgata grund. Jag består att Gud må bevara mig. Så jag är reseklar. Lev i förnyelse. Och det är klart att jag når det hela packa. Det är ingenting av förtjänste. Men det är viktigt att bara känna, wow, jag vill fullföra min stil. Jag har bestämt mig för det. Nu är jag 61. Jag vet att det är chock för dere. Jag ser ju inte en dag äldre ut än 42. Grejt, jag är 61. Men du vet vad jag har bestämt mig för? För barna mina. Som det är med frälst hela gängen. För barnbarna mina. För min familj, så ska inte jag också sacka åt och säga, hyttetu. Jag ska säga det, idag så blir jag chockerad över hur lättvint många kristna folk tar sitt liv. Hörte du vad jag sa? Folk som har varit levande, brännande kristna, plötsligt så blir de bara flyttade från kärringar och blir samboar med någon helt andra. Har du hört på maken? Det stämmer inte med skriften i det hela tatt. Vi må hålla oss till det som står skrivet. Ikke for at, ja, men är du så full långt ifrån? Jag har min utfordring går. Men jag känner det. Jag vill inte leva ett slöft och lika gyldigt liv. Slik att folk ska säga, ja, han som var så brännande, du, nu är han helt väcke. Vad är det som skedde med han?
Jeg har bestemt meg for, jeg skal fullføre løpet, bevare troen og innta, halleluja. Jeg liker Jørn Strand sang, når jeg inntar himmelen, skal jeg gjøre det med stil. Og jeg skal ikke krype inn med hjertet fullt av tvil. Nei, jeg skal komme i en fart så stor, at inn i himmelen blir det svære bremsespor. Halleluja. Det har jeg bestemt meg for, halleluja. Yes! Jeg har bestemt meg for å nå det skjønne landet, fullføre løpet og vinne det evige liv. Har du bestemt deg for det? Kan jeg få se din hånd? Halleluja! La oss virkelig bare bestemme oss for vi vil ha det evige, for øye det her som ikke er frelst. Da sier jeg til deg, da er det din kveld i kveld til å bli en kristen. For jeg kan love deg det, at hvis du dør uten Jesus, hør hva jeg sier til deg, så det er livets største tragedie. Jesus sa, hva gavner det et menneske om han vinner hele verden, men taper sin sjel. Ta vare på ditt liv. Vi bøyer våre hoder og være innenfor Herrens åsyn. Jeg har preket lenge. Jeg beklager. Sånn er det. Ja, det er godt å høre. Takk og lov, broder. Dalen. Just det. Vi skal det. Halleluja. Skal vi bøye vår hodet innenfor Herrens åsyn? Kile lebesinia. Herre Jesus. Halleluja. Kile lemosinia. Halleluja. Halleluja. Kile lebosinia naman tua lebesinia. Halleluja. Sibro lemonia sendiri lebesinia. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Jesus. Jeg er her midt iblant dere i kveld, sier Herren. Og du merker det i ditt indre menneske. Du, mitt barn som har barnekorets ånd, du kjenner at min ånd, den taler inn i ditt indre menneske og forteller deg, det er tid for deg å våkne opp ifra søvnet. Det er tid for å løfte ditt blikk oppad. Det er tid for å se som Stefanus gjorde det, ufravendt opp mot himmelen, og ha blikket festet mot de ting som hører himmelen til. La ikke disse ting i denne verden hindre deg å fullføre løpet. Men vær blant de som innvier ditt liv for meg, sier Herren, så kan du få kjenne at det er kraft nok, det er nåde nok. Du skal ikke gå omkring og føle på motløshet, for jeg ga ikke motløsheten så. Nei, jeg gir deg kraft, salvelsens og kjærligheten og Herrens ånd for ditt liv, sier Herren, så du kan få kjenne og erfare at jeg vil gjøre noe nytt i ditt liv. Du skal få kjenne det, at du skal gry en ny tid for deg, sier Herren. Du skal få lov til å glemme det som ligger bak, og strekke deg mot det som ligger foran, og få begynne å komme inn i aktiv tjeneste for meg, sier Herren. Jeg går midt iblant dere i denne kveldstund. Jeg har min salvelse og min salvekrukke med meg. Jeg vil salve din øyne, så du kan se det jeg ser, og ditt hjerte skal fryde seg, og ditt hjerte skal begeistre, sier Herren, når du ser min verden, og går inn i min verden, og blir det jeg har tenkt deg til å være, et salvet redskap i min hånd i denne siste tid. Halleluja. Prajizamania sakini esedin, torolomania sabachiri redesini, korolomosi brendi,